få sukkerdøy og du skal forlade. En riktig god onsdag. Det er en nydelig onsdag. Det har vært nydelig i flere dager nå. Temperaturen har begynt å komme på et anstendig nivå også. I går så var det en viss fare for at det kunne komme regn i påsken. Men den faren er avlyst. Bare se på langtidsvarslet som kommer nå. Og så kommer Stavanger være som en del av kaffebloggen i dag. Ja, riktig god morgen. Ja, jeg vet vel egentlig ikke hva som skulle være godt med denne morgenen da. Hører om gassangrep i Syria og at Støre er mest populær statsministerkandidat. Og jeg leser kommentarer både på kaffebloggen og på Livet uredigert, og faktisk også på Spania-bloggen, hvor jeg ble kalt for rasist. Jeg rasist. Altså, hadde det vært det at jeg trodde på Gud og Jesus, så kunne jeg sunge denne sangen. Jesus elsker alle barna på vår jord, både rød og gul og svart er det samme, har han sagt. Jesus elsker alle barna på vår jord. Men dere vet, jeg tror jo ikke på Jesus. Men det andre der, at det er det samme om det er gult eller svart eller... Raser er helt uinteressant. Det er uvesentlig. Det er menneskene som er vesentlige. Og når menneskene begår handlinger, sånn som muslimsk terror, så er jeg blir helt frustrert. Hvem som stod bak dette gassangrepet, det krangler de noe vilt om nå, da, men... Nei, det gidder ikke snakke om en gang, det er bare så forferdelig. Jeg synes det er merkelig at Støre skal være populær. Sånn værmessig så har vi lite å klage på her. Det ser rett og slett veldig tilfredsstillende ut. Nei, det er sånn at når jeg leser sånne kommentarer som er der, så får jeg virkelig lyst til å slutte med hele kaffebloggen, altså. Kalle meg for rasist, jeg synes det er så på trynet, altså. Men så var det nå en hyggelig kommentar i går. Ja, i forrige. Det er jo en del hyggelige kommentarer også. Generelt sett så har jo kaffebloggen omtrent ikke seere. Og det er vel omtrent sånn som det skal være. Det var vel aldri meningen at kaffebloggen skulle ha så mange seere. 14 var vel egentlig det opprinnelige tallet. På den tiden hvor han ikke var offentlig tilgjengelig, da lå han jo på sånn at det bare var inviterte venner som kunne se han, og da var det 14 stykker som tidligere hadde en ordning med MMS-meldinger, som da ble invitert til det der, siden Televerket, Telenor, ble så kjipe på disse MMS-ene. De kuttet den ordningen som gjorde det mulig. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Må i hvert fall ta advare litt mot Støre. Han er jo rett og slett en lygner, men kanskje han sånn som statsminister. Have you self spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها
المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. Har du selv hatt samtaler med Meshal? Nei. I et intervju med TV 2 i Damaskus så sier Khaled Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtaler med deg på telefon flere ganger. Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Forrige spørsmål, om du har snakket med Meshal? Jo, altså jeg oppfatter at du stiller spørsmål om jeg har hatt møte med han. Nei, jeg spør om du har snakket med han. Jo, men kan vi ikke bare ta det på nytt, så kan vi gå rett inn I det. Jeg kan stille spørsmål sånn. Lederen for Hamas, Khaled Meshal, sier I et intervju med TV 2 at han flere ganger har hatt samtale med deg på telefon. Ja, det riktig at I 2007, da palestinerne forhandlet seg imellom om et felles regjeringsgrunnlag, så hadde jeg et par telefonsamtaler med han, og det var på oppfordring fra den palestinske presidenten Abbas I det forhandlingsløpet som palestinerne da hadde fra et møte I Mekka og frem til de ble enige om en regjeringsplattform. Men har du ikke da hatt politiske kontakter med Hamas? Jo, du kan si at en telefonsamtale I en forhandlingssituasjon hvor det var beskjed frem og tilbake mellom palestinerne, så hadde vi en politisk kontakt, men vi har ikke hatt politiske kontakter sånn sett med dem siden samlingsregjeringens tid. Nå driver de og krangler om dette minnesmerket ved Breivik. Hvor henne de skal plassere det? Jeg synes rett og slett ikke at Breivik fortjener noe minnesmerke. Nå har vi fått en kjempeutstilling, en sånn PR-sak I regjeringskvartalet nå. Den har jeg nå ikke tenkt å gå og se. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Får gjøre noe kjekt. Jeg får se et innslag fra H. Gamle Prestegård. Dette god lokal-tv, det. Der på nytt ble tirsdag, og det som vanlig tid for RTVs kulturmagasin. I dag så skal vi I alt vesentlig grad holde oss på H. Gamle Prestegård, og en ny utstilling som åpnet sist lørdag. Og vi skal også innom Fransk-Norsk Kultursenter og se en utstilling som henger der for tiden. Men først H. Gamle Prestegård. Tekstilkunstneren Tone Solstad viser sine arbeider I stallen, mens Wenche Gistholdt fyller nå fjøs og hovedhus med maleri, tegning og akvareller. Skal jeg våge seg med felles beskrivelser av hva disse kunstnerne arbeider med, må det være rom, men med ulikt utgangspunkt og med helt ulik konklusjon. Wenche Gistholdt født I Skien. Og nå bosatt I Nesøya I Asker. Hun åpnet sin katalog til utstillingen på H med dikt av Andre Bjerke om valg. Livet, det handler om å ta valg, og videre for en kunstner om å velge uttrykk. Gjennom impulser fra landskap, musikk, samfunnsengasjement, mennesker, dikt og ord, så finner du ditt uttrykk, dine motiv. Jeg en innemaler, en ateliermaler, I bokstavlig forstand, sier Wenche Gistholdt. Samtidig jeg et himmel og havmennesker. Alle mennesker har sine landskap. Men landskapet, når jeg I det, for voldsomt. Jeg blir urolig. Så jeg går hjem og henter fram bilder. Men da ser jeg et minne gjennom et vindu. I atelier skifter lyset, været, stemningen. Rommet lever, det blir en del av bildet.
Bildene handler om det indre og det ytre rom. Det ytre rommet, landskaper, er naturskapt, organisk, også helt det motsatte. Det indre rommet, skapt av mennesker, firkantet, skygger av firkant. Møte mellom det vi har skapt og landskap som er uten en eneste firkant. Kontrast er viktig. Uten kontrast blir ting meningsløse for meg. Indre rom kan også være det psykiske rom. Det indre rom er stramhet. Rammen omkring livet, for at ikke ting skal flytte ut. Jeg er ikke villig til å slippe selvkontrollen. Jeg legger inn overdimensionerte vinkler og skygger for å skape kontrast. For å forsterke inntrykk, sier hun. Wenche Gisholdt har lenge arbeidet med det fysiske rom, innerrommet. Først rom med ting, så tømmer rommene, og nå er hun opptatt av hva som skjer ute i landskapet. Gisholdt er kolorist. Hun opptatt av fargen, men også av kontrasten mellom liv, mellom lys og skygge. Skyggen krever tilstedeværelse. Det er rommet det skjer. Ute er en erindring om et sted, om en stemning. Eller kanskje er det neste sommer. Tone Sørstad er født i Gudbrandsdalen, men har i mange år vært bosatt i Bergen. Hun er utdannet som billedkunstner med spesialområde tekstil. Hun startet som stofftrykker, men er en av de tekstilkunstnerne som alltid har våget å eksperimentere. Hver gang trekker hun seg lenger og opptar form, skulpturell form i rom, og at overflaten skal ha liv. En utstilling av billedkunstnerne Tone Sørstad et godt eksempel på en ny type utstilling, der kunstneren omdanner rommet til et nytt rom i rommet. Tone Sørstad lager modell av det fysiske utstillingsrommet hennes arbeid skal være i. Utstillingen blir skapt hjemme i atelieret. Og Gunnar Danbolt sier i katalogen til utstillingen: når vi så vandrer rundt på utstillingen, går vi ut og inn av et billedrom på en måte som gjør det forvirrende uklart hvor kunstneren egentlig befinner seg. Ikke med de enkelte arbeidene hver for seg, men sammenhengen mellom dem. De sammenhengene som utgjør og danner rommene. Slik står vi ikke lenger foran bildene og ser på dem, som om de var noe utenfor oss, der borte. Vi befinner oss på en merkelig måte inne i dem, som om vi var en del av kunstverket. Tone Sørstad har ikke stoppet med dette. Hun har lagt bilder som i seg selv en sterk utstråling, at de drar oss til seg. Fargerne kan med første øyekast virke enstonige, men stanser vi opp foran dem, oppdager vi at de skjuler en fargemessig spennvidde. Så oppdager vi overflaten, furene som skjærer seg inn i flaten på kryss og tvers. Det er som å se et flyfoto av gamle vulkaniske øyer, eller et nærbild av steiner i norske fjellurer. I hvert fall er noe gammelt som på en underlig måte, en underlig lang historisk prosess, har satt sine spor i. Det er vel dette som gir utstillingen den spesielle karakteren. For mens vi virvles inn i og omsluttes av det kunstverk utstillingen i seg selv utgjør, og forvandles til bevegelige deler av den, så trekkes vi plutselig med i et av arbeidene, stiller oss foran og glir ut av kunstverket, og blir en betrakter som ser de enkelte arbeidene utenfra. Noen av formene bringer tanken hen på gamle skjold fra Syrien, på bronseornamenter fra et gravfunn. Slike situasjoner, enten de beveger seg mot natur eller kultur, stein eller fjell, bronse eller jern, eller til og med myke blad, stivnet mot hvite herbariesider, står i et spenningsforhold til materialer, tekstiler, arbeidene er sprunget utifra. Tone Sørstads utstillinger er kanskje vanskelig å forholde seg til, fordi vi må nedkjempe
innarbeidet fordommer om hva en utstilling skal være. Før vi kan åpne oss for mulighetene som den innbyr til. Men selv om vi ikke merkte det, har utstillingen tyngde nok til å stå alene. Bildene ønsker ikke bare fremtre som ensomme og isolerte. Og det er opp til oss som betraktere å oppfylle dette ønsket. Hvis vi tenker igjennom hva en utstilling også kan være. Tone Saarstad har kalt utstillingen Dialoger. Dialoger mellom oss og kunsten. Dialoger mellom tingene og rommet. Vi rykker ut fra vår rutinepreget hverdag og inn i en utstilling hvor arbeidene rammer oss inn og gir vår handling en egen betydning. Hvilke handlinger? At vi beveger oss i tid og rom. Det er dette som gir utstillingen innhold. Ikke abstrakt form, men gitt kjøtt og blod, akkurat som ditt og mitt liv. Med tanker og følelser får vi i møte med vegger og rom. Og i dialogen mellom det indre og ytre rom, som også er det stedet i Wenche Gisholdt sin arbeid. Og med dette så erklærer jeg utstillingen for åpnet. Tone Saarstad, dette var en veldig uvanlig utstilling. Hva prøver du å uttrykke med disse arbeidene? Uttrykket. Altså, jeg har jobbet med rommet som rom, som arkitektonisk rom, og jeg har jobbet med former i rom. Flate former som den måten de er stilt ut på, danner nye rom i rommet. Og jeg har jobbet med bevegelser, retninger, tyngder, prøvd å skape et spennende rom å bevege seg i. Som en helhet. Dette ser ut som samme materiale som det ble lagt møbler i av tidligere. Men jeg forstod at det hvis det ikke var det allikevel. Nei, da tenker du på gylden der, og det er det ikke. Men det er veldig mange som assosierer teknikk og overflate med gylden der. Og det kommer vel av, altså gylden der var jo gull og skinn. Da. Dette her er jo en vanlig bomullstekstil i bunn. Som jeg har jobbet på med lim og pigmenter, og det er mye metallpigmenter i fargen, så derfor får dette her metallaktige preget. Og det er i kylen her, nei. Det er noe som jeg utviklet i 86, faktisk. Så den er jeg alene om. Tidligere utstillinger, det er det ganske mange av rundt omkring, men jeg så nettopp i Vita-listen min her, og da fant jeg ut at jeg hadde en del utstillinger her i området før også, faktisk. Jeg hadde en gang vant på den internasjonale kunstveka i Bryne i 83. Det var første gangen, og så har jeg hatt en separat utstilling på kunstsenteret i Stavanger. Og så har jeg vært med på en sånn tekstil i romutstilling der. Og jeg har hatt utstillinger i Kunstnerforbundet i Oslo, Galleria 15, utlandet. Mange steder rundt omkring. Ja, hvordan synes du om Hår Gamle Prestegård som kunstutstillingslokale? Jeg synes det er anlegget i seg selv er utrolig flott. Og ja, i hele tatt stedet. Landskapet rundt her og hav og flate kulturlandskapet med denne plassen her også, som anlegg er veldig fint. Trives godt her. Ja. Altså, jeg hører jo at kommunen de vil lure på om de skal rive den der låven her. Der synes jeg det høres ganske absurd ut, fordi den hører jo, altså selv om det ikke var en del av prestegården her, så hører den jo likevel til anlegget, synes jeg. Det er et utrolig flott bygg også, som kan gjøre så mye ut av. Så det synes jeg ville vært tragisk hvis den ble forsvant. Da vil jeg bare ønske lykke til med en veldig god utstilling, og håpe at besøket blir riktig bra. Ja, det håper jeg også. Takk. Wenche Gisholdt, når vi ser på disse bildene dine, så legger vi merke til at du bruker lys og skygge veldig aktivt. Men når du ser litt lenge på bildene og studerer detaljene, så får man inntrykk av at disse skyggene ikke alltid helt stemmer. Ja, det er helt riktig observert det.
I noen av bildene så de helt identiske, sånn som de har falt inn i mitt atelier stort sett. Men i andre bilder så de rent konstruert, kan du si. Altså de har ingenting med virkeligheten og sannheten, om den skulle finnes i det hele tatt å gjøre. Så det det mange grunner til. Jeg har en useriøs grunn, og det at jeg synes det morsomt å lure tilskueren litt. Jeg har også hatt en periode bak meg som, hvor jeg har vært surrealist, jobbet litt med surrealistiske elementer, så det litt av det som henger igjen kanskje. Men det også at i en del bilder så krever komposisjonen at det blir annerledes enn det egentlig er. Du står mye inne i atelier og så kikker ut. Ja, jeg alt for mye inne. Nei, jeg en ateliermaler. Jeg ingen friluftsmaler i utgangspunktet. Men rommet representerer noe mer enn bare at jeg står inne og maler. Det også en ramme omkring motivene mine og en ramme omkring mitt liv. Jeg tror vel kanskje at rommet betyr mye for kvinner, kanskje mer enn for menn. Og fordi det vår arbeidsplass, om vi kunstnere eller om vi mødre eller hva vi egentlig. Og vi tar vare på rommet, og vi hygger i rommet, vi gjør det hyggelig i rommet. Og det jeg føler at rommet en del av min identitet, rett og slett. Har du hatt andre utstillinger her i distriktet tidligere? Nei, ikke her i Rogaland, men jeg har hatt en utstilling. Jeg var juniutstiller på Ryvarmt Fyr nå i sommer. Og det jo et tilsvarende landskap. Jeg vet ikke, du vil kanskje ikke si det, men for meg som kommer fra Asker, så opplever jeg det som relativt likt. Hva synes du om Hå gamle prestegård som utstillingslokale? Det synes jeg bare en perle på alle måter. Det det flotteste stedet jeg har hatt utstilling, og jeg kan liksom ikke skjønne at det kan bli noe bedre enn her på Hå. Det naturmessig det jo helt fantastisk, men også hvordan det blitt tatt vare på, renovert, og også hvordan det fungerer rent administrativt for oss som kunstnere som kommer og skal være her og fremmede. Det helt, helt fantastisk, det må jeg si. Dette landskapet jo også for meg mitt landskap. Man har jo liksom sine landskap da, men dette jo himmel og hav en kilde jeg bruker for mitt arbeid, og som jeg også oppsøker når jeg ikke arbeider som kunstner. Jeg har et sted selv på Sørlandet, på Jomfruland, som ligner veldig på akkurat dette stedet her. Så for meg betyr det noe helt spesielt altså, å kunne stille ut her. Du fortalte at du var her for et års tid siden for å hente inspirasjon til utstillingen. Ja, det riktig. Jeg ble invitert ned for å se på området. Jeg hadde jo aldri vært i Stavanger før i hele mitt liv, og heller ikke på Jæren. Så jeg var på åpningen til Torunn Trall 31. januar, og det en dag jeg ikke glemmer så lett. Jeg har lavet en del småbilder fra den dagen. Jeg kom ned om morgenen og fløy tilbake hjem gjennom kvelden. Men det var helt, helt fantastisk. Disse små akvarellene som jeg har med 10 stykker her, det liksom det inntrykket fra den ene dagen på Hå for et år siden. Som, jeg også hobbyfotograf. Det å fotografere hobbyen min, så jeg hadde jo tatt 76 bilder, tror jeg, på den dagen. Jeg gikk i fjæra her, og det stormet, og det var is nedrev i luften, men likevel sola kom frem, og det jeg var helt ør. Jeg var nesten bevisstløs når jeg kom inn for å ta en kopp kaffe etter en spasertur her langs fjæra, i fjæra. Men jeg liker sånne sterke ting, særlig da når liksom gården lå rett rundt hjørnet, at jeg visste at ikke det var 8 timer til nærmeste hus, ikke sant? Så det vel kanskje litt av det med rommet igjen også, da, at det skaper en ramme og en trygghet rundt livet mitt. At jeg kanskje ikke så modig som jeg gjerne skulle være. Jeg liker sterke opplevelser, men jeg tør ikke å ta skrittet helt ut. Du liker å stå i atelier og så kikke ut på det, altså? Ja, ja.
da har jeg alltid noe jeg kan drømme om eller hige etter, ikke sant? Noe som driver meg videre. Hvis jeg får alle opplevelsene, så er jeg liksom redd for at det blir slutt på en måte. Kanskje, jeg vet ikke. Det er egentlig deg som får meg til å tenke det nå, men mulig det er noe der. Ja, da vil jeg bare få ønske lykke til med en vellykket utstilling og håpe på at det blir en veldig bra besøk på den. Ja, takk skal du ha. Disse to utstillingene kan du se på Hå Gamle Prestegård frem til 7. november. På Fransk-Norsk Kultursenter på Løkkeveien, der er det for tiden en utstilling som er nok så morsom. Det er franskmannen Christian Semer som har lagt den. Og den hadde åpning onsdag 13. oktober, men blir hengende en stund til. Ved første øyekast kan det virke som Christian Semers malerier er uforståelige og uoversettelige til hva språk det måtte være. Fra hans side er ikke dette uttrykk for fiendtlighet overfor fremmede kulturer eller overdreven nasjonalisme, men helt enkelt det faktum at humor som man har tendens til å regne som internasjonal, underlig nok har merkelige særegenheter når den tar form av kritikk og når ordspill brukes som utgangspunkt for skapelsesprosessen. Således kan et manipulert ord forstås på ens eget språk, dialekt, for ikke si jargong. Ved oversettelsen er det da nødvendig å finne den eksakte dobbeltgjenger, slik at meningen i ordspillet blir den samme på et annet språk eller dialekt. I midlertid finnes bildet i Semers malerier, og det har sitt eget liv og kan tolkes på forskjellig vis. Søken etter den plastiske kvalitet som er malerens hovedanliggende gjør at dette bildet representerer noe langt mer enn en enkel humoristisk tegning eller karikatur. Vi er uten tvil i malerkunstens rike. Christian Semers utstilling i Fransk-Norsk Kultursenter, som har fått titelen Insekter, kubisme og øl i solnedgang, kan du se på Fransk-Norsk Kultursenter frem til 14. november. Først kommende fredag, da åpner det to utstillinger på Galleri Amare. Det er Magne Augestad som viser malerier og akvareller, og Chris Utley som viser keramikk. Og åpningen er fredag 22. oktober klokken 18, og da kommer ETV til å være til stede. Det var alt vi hadde for i dag, og vi ønsker velkommen tilbake neste tirsdag til samme tid. Ha en riktig bra ETV-uke. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.
Ja, jeg må si jeg ganske stolt over det vi gjorde når vi lagde ETV. På alle nivåer, både kunst og kultur og musikk og dagligdags hendelser. Sånn som rennebiløp og gjørmebryting og sjøsprut og ta sjansen, og den var jo overalt. Husk på at Arbeiderpartiet som har stoppt dette her med huder. Kulturminister. Kulturminister. Det var Arbeiderpartiet, så ikke glem det når du skal stemme til høsten. Hvem er ansvarlig for at det ikke finnes kultur-TV? Det er Arbeiderpartiet, så ikke stem de. Det er jo hedenskap fullt ut, er det ikke vel? Det er hedenskap. Jeg mener det er fullt ut. Jeg tar distens der da. Oh, for et par dager siden så vi jo hvor gale det var på barneskolene i muslimske land. Som viste litt om hvorfor det er så voldsomt få muslimer som tar Nobelpriser. For dette, de får rett og slett ikke programmert hjernen sin skikkelig. De har dårlig programvare. Men det er jo ikke bare på barneskolenivå. Se på dette her utrolige innslaget. حديث الحجر والشجر هو حديث صحيح عن الرسول صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الشجر والحجر فيقول الشجر يا مسلم والحجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي تعالى فاقتله إلا شجر الغرقد طبعا هذا بدلنا على أن المعركة الفاصلة والحاسمة ستكون على ضفاف نهر الأردن وهي من الأرض المباركة ولو استعرضنا المعارك الفاصلة على مدى التاريخ لوجدنا أن معظم المعارك الفاصلة كانت على ضفاف نهر الأردن من اليرموك إلى عين جالوت حطين إلى حطين كلها على ضفاف نهر الأردن والمعركة الفاصلة بين وبين اليهود ستكون على نهر الأردن إن شاء الله تعالى لا بد من ذلك وهذا هو حديث الرسول صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وأشارت يعني أشار نعم. سياق الحديث أيضا إلى نتيجة المعركة إلى نتيجة المعركة طبعا حتى يختبئ اليهودي لأن اليهود كما نعلم لا يقاتلون إلا من وراء جدر إلا وهم مختبئون لا يقاتلون عيانا مقابلة فلذلك الشجر سيتكلم والحجر سينطق ويتكلم نعم ولفظ الحديث فيقتلهم المسلمون نعم إذن فيه انتصار للمسلمين انتصار للمسلمين والهزيمة أساس لكل اليهود إن شاء الله تعالى وما ذلك على الله بعزيز فلذلك هذه المعركة قائمة وهذه المعركة لابد منها وحتى وإن ذهبنا إلى أوسلو وإلى وإلى لابد أن المعركة أن تقوم وهم يعلمون بذلك لا يكثرون من سرعة شجر الغرقد يعلمون هذا الحديث يسيجون مستوطناتهم بشجر الغرقد بشجر الغرقد سبحان الله نعم سبحان الله سيدي حقيقي في هذه الجزئيه هم يعلمون ذلك شيخ علي نعم. يعلمون ذلك كان يقول كيف شجر الحجر يعني يتكلم يعني معنى انه يعني انه نحاربهم بالحجر نحاربهم بالعصي هذا مو حكي مو صحيح احنا اما ان نحمي الكلام على الحقيقه او المجاز فاذا تعذرت الحقيقه يصال للمجاز ما دام الحقيقه غير متعذره طيب يا اخواننا الان الرسول اخبرنا عن زمن يتكلم فيه الانسان من عذبه صوته تليفون الخلوي سبحان الله اللاسلكي نعم طيب هو اللاسلكي منين هو؟ من الارض بلاستيك من البترول واسلاك حديد نحاس من منين؟ من الارض فاذا وفي عندك كمان ايضا جزء من اجهزه الاتصالات الان مصنوعه من الخشب ايضا فليتكلم الشجر الحجر لا يمنع من ان يطلق على الاجهزه العلميه المتطوره الان التي تنبئك عن الأشخاص يعني الآن عندك مثلا محطات إنذار مبكر في سيناء إنذار مبكر مثلا الآن موجودة في الجولان مثلا على سبيل المثال هي التي تعطي بني إسرائيل تحركات المقابلين طب سيدي هذا إذا أولها مجازا ولكن ألا يمكن أن يتكلم الشجر والحجر على الحقيقة إذا أخذنا الشجر بذاته والحجر بذاته يا سيدي الآن ثبت أيضا علميا
أن الشجر له لغة والحجر له لغة. بس إحنا ما عندنا القدرة، ما عندنا القدرة أن نخترع الأجهزة التي تنقل إلينا صوت الشجر وصوت الحجر. الآن تقدم الناحية العلمية، فصار في أجهزة يحطوها في الحدائق، فالنبتة تصدر موجات معينة، الجهاز يستقبلها، بتقول النبتة هذا عطشان سقوني يا سيدي مريض. Verdens er det galt nå, da. Jeg får ikke lastet opp ved i Stavanger. I kø står det. Det er ikke noe kø. Det er et problem som av og til oppstår her på nettet. Jeg fatter ingenting av det. Jeg får liksom ikke gjort noen ting. Alt bare står i kø, i kø, i kø, i kø. Uten at det finnes noen form for kø. Jeg håper at det ikke gjelder kaffebloggen også, at han... Altså, de dagene som har vært verst, har jeg ikke fått lastet noen ting for dagen etterpå. Jeg får se. Jeg får i hvert fall lage den ferdig nå, så får vi se. Det er noe mer jeg hadde planlagt å ha med her. Vi kan jo ta et ord fra våre sponsorer. Snakker de om andre som ble arrestert for å ville verve seg til IS. Jeg synes livsvarig fengsel for å ville verve seg til IS. Det er forvirrende å ha på både radioen og... Jeg forsøker å få lastet opp her, altså, ved i Stavanger, men... Det står bare helt bomstille, altså. Jeg fatter ingenting av hvorfor de gjør det. Dropboxen også har jeg store problemer med. Det går jo så tregt å droppe filer i dropboxen. Jeg har backlog siden søndag fremdeles. Vil jeg ha en kopi av alt der, sånn til tilfelle jeg får bruk for en fil, så kan jeg gå og hente de i dropboxen. Det er lett å laste de ned til iPhone-en igjen. Så har jeg problemer med cloud-file. Så det er alt dette her jeg hadde tenkt å presentere om hijab, og spesielt om niqab, det får jeg ikke fatt i. Jeg leste faktisk at jeg skulle kunne gå an og bruke cloud-file på iPhone direkte. Og det prøvde jeg. Men det var jo bare tull, det funker ikke. Jeg fikk jo... Jeg kom jo inn på CloudFile via Safari da. Han fant filen, men i det du trykker download, så begynner han å spille av filen i stedet for. Så nei, det er ikke lett å drive kaffeblogg i dag. Nei, jeg får vel bare rett og slett avslutte. Da avslutter jeg med Vere i Stavanger, hvis det helt tatt lar seg gjøre. Skal vi se om vi får med Vere i Stavanger. Og skal vi finne på noe etterpå da, hvis det går. Stavanger, the most beautiful city. Ja, riktig god morgen. Både i Stavanger og resten av verden. Ja, det er grått og trist i Stavanger. Det regner. Det skal det gjøre hele dagen. Det blir litt opphold til kvelden, kanskje, men så begynner det igjen i natt, og så skal det regne i morgen. Så det er ganske trist i Stavanger, som vanlig, holdt jeg på å si. Når solen skinner i Stavanger, så er det et nydelig sted å være. Det er bare synd at været nesten aldri er sånn som jeg ønsker det. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøtte. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter Skap! For nå er dette ene
vetenskap. Vetenskap, folket. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Vetenskap, folket. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, det var vær i Stavanger, det. Jeg advarer jo mot Arbeiderpartiet. Det er ikke alle som vet hva ETV var. Det var bare Norges beste TV-kanal. Uten tvil, det er ikke noen diskusjon. Trenger ikke tenke på å motsi meg der en gang. Men for de som ikke har sett Luften er for alle, for den ble vist avbrutt nok så i begynnelsen på den ene siste forsøket mitt på å vise den her i kaffebloggen. Jeg vet ikke hva som skjedde da heller. Et eller annet som skar seg på opplastingen. Så den ble jo aldri presentert i sin helhet. Så prøver jeg igjen nå. Og så får vi se om humøret kan være litt bedre i morgen, for nå er det rett og slett helt på bånd. Dere får ha en riktig god onsdag. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert at vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøntal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV.
da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmene vi har sendt, da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band. Hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superveskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape for en sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene.
en av de som har fått eksportert litt, og det er jo flammehunden Kvitt. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG, og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kvitt. Bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøtene er høye. Og så er det rundt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hentet at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Don't have any art, you're pretty much lost. IRC. Forkortelsen står for Internet Related Chat. Var noe av det første. Lenge, lenge før noen visste noen ting om at det kom noe som het Facebook. ETV gjorde sin samfunnsplikt og formidlet til og med IRC. Selvfølgelig var det mulig å lese. Dette her er dessverre tatt ifra et loggebånd. Så på grunn av den dårlige opplysningen som er på loggebånd, går det ikke an å lese hva folk skriver her. Men dere skjønner prinsippet. Direkte sendt chat, rett og slett på lokal TV. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.